Eyfinn Magnussen, lektari í líffrøði á náttúruvísindadeildini á Fróðskaparsetrinum, hevur síðan 2012 gjørt kanningar føroysku harina. Hann hevur millum annað gjørt skrásetingar av hvussu nógvar harir árliga verða skotnar, litbroytingar hjá harini gjøgnum tíðina, nær hon skiftir lit frá summar til vetrarlit. Og í framtíðini eisini ætlanir at kanna hvat haran etur, og so at seta sendarar á nakrar livandi harur fyri at kanna hvussu haran flytur seg. Samanlagt í her gjørt 8 styttri filmsklipp harina og harveiu í Føroyum. Og í hesum partinum skal fortelja dykkum syndrom føroyska harina, tá ein var innflutt til Føroyar, og ein syndrom generelt harina, hvussu hon livur. Vi kjenner det og en 30 imuslå haron som lever rundt om i verden. Haran som i Føroyum snøharan, Lepus timidus, eller også kallet for fjallaharan, eller blåharan. Føroyska haran kom til Føroyar, var innflutt til Føroyar i 1855, fra øyne Krakarøy som ligger ute i Oslofjorden. Det var Amtmæren Dallerup, som en fer fra Kjøpmannhavn til Føroyar. Han kom i Ildvever, og så var han nødt til å legge et i Norra. Og da kom han i samband med en amtmann her i Norra. Og tar bare for å prate om Voyager, og da den norske amtmannen fikk jeg vite at det var ikke Voyager i Føroyum, så sendte han noen av sine folk ut i skogen, og fikk noen herrer, som amtmannen Dallerup så tok viss her i Føroyum. Hese herrene var sleppet ut i Hodnabø, og Rundesund igjen i Kyrkjebordrein, og at han noen faun åren hadde så spjatt seg rundt til alle strømøyene. Hen det var så flott der til hinner og kjenner i Føroyum. Og i det finnes det føroyska herren i Øtlundum store og ikke noen undantidje, Stordum, Lutteldum og i Koltre. Det hendes til vi først at det dødde ut at de smarri ikke noen det ringer vetrar, og så var det sleppet ut at det er på en. Jeg var til dømes at herren sleppet ut og en trutjaferie sleppet ut i Nalsøydene, og for en 5-20 år siden var det sleppet ut at det i Fukle, og en 20 år siden sleppet herren ut i Hesti i Østene. Og bauen begge Hesti og i Fukle kjøttet det her. Det får ikke så nek, men herren trives her på en. Og er det røntene vi har sett føroyske herrene ute i 1855, hadde vi gjort det røntene vi har sett at danske herrene ute i Føroyum. Herren som lever i Danmark et annet slag, som kallar Lepus europeus, den europeiske herren. Hon lever så i Sør-Europa, her Danmark et av norraste landet her hun finnes. Men her røntene misnet av oss, og hun kom ikke fyrt. Aller helst har det vært for kaldt i Føroyum, så hun ikke trives. Og i sånn klimatøyen der det ikke vil tas om veverlagsbrøytingar og det vil høytere i hjørne, så visste det at den europeiske herren åtas i alt langt norretter, og i Danmark og Sverige og i England og Skottland og tråkar til hine herrene bort. Omfram til Føroyum så finnes herren som der i Føroyum i Skottland, Urland, Skandinavia, Finland, Nord-Russland, Sibirien og japanske øyne Hokkaido. Og så finnes det en lydel herrestånd oppe i Alpen. Jeg skal så fortelle en om utkjøttene til herrene. Herren en 45 til 30 cm leng, og veier i mye 2,6 kilo. Frambøyen stort og kløn, men atterbøyen mer leng og kraftig. Og til tog at hun like som til brukeren til en renner, hun et øyelig kraftigt avsett og kan renne rettelig kjøtt i møtbrekket, men en synte klosset i underbrekket. Literen av herrene øyrasnipperen i svarstor, og herren har stor utstand gjennom de eie og særvel, begge myrskri og dagsløse. Øyrene leng, og hun kan snære øyrene, like som hver sønne leie, og høyre hun okkur som flyter seg, men så spiller han seg ut, og lykkes som meter om vantan. Herren lever ensamhet, og imot til deres kanin som lever i flotje. Du sagt vanlig ikke nekvar sammen. Kan man skjuter herrer, så kunne det være kanskje under en støyne, så kan man godt få øyne og tver herrer, men ikke mer enn det. Undantatt til å i matchingartøyene, da kan man sitte flokkar på en kanskje 5-20 herrer renner rundt ut i heiene. Først skal herren legge trutja for året, 1. i februar-mars, så i mai-juni og 3. i august-september.
Hon får en 2-3 ungar i hver løve. Havran har ikke noen fasta meka, men kan pære seg ved nekvån imskum frensen i jøkken år. Literen hara skifter lit, sommar og vetor, og det er en vanlig tja nekvån dyron, og det for lykkes med å tilpasse seg omkvarven for å minka og møvleggen for å gjøre tidsen av rådkjøren. Den første herren er brun om sommaren, og vetren er en grå av lite. Nå er hun grå, men så var det ikke å begynne til å komme. De første herrene som kom til Førje i 1885, det var krita kvitar om vetren. Og det er helst tog at det kom fra en øke her som det er kæve om vetren. Og det har vi ikke i Førje. Det er selv om det var litt kjent i kæve. Men det var ikke nok så kjøtt at literen brøtte spekler fra å ha et krita kvitar til å være grålige. Kanningar har så gjerne vurst at det er noen genetiske egenløyker, og at det er den kvite egenløyt literen som ligger som den rående, men den greie literen er vidjande. Om så bare akkurat at den oppsleppte herren og har haft dette gråa genet, det er også først så videre, og da er det en firmon å ha en gråan lit i det første landslandet som er rettelig grytot. Og at den har bare trus åren så har dette gråa genet utkonkurrerer til kvita gen. Og herren som vi kjenner det, hun er en gråan eller braklåan lit. Herren er gnætjør og lever av imsom planton. Trøtlakampen står og imsom grøson som hun finner i henen. Det er godt det som man kan lese seg til i imsom boken og i Førjen. Men i verden vi vet vi ikke hva hun etter, så det er ikke gjort noen kanninger ut. Og her har vi lykkes med planer her å gjøre kanninger. Vi nå til tøkkene ved DNA-kanningen bør det til å finne gjøre sånne kanninger. Vi har tatt skattene eller det som er med en herren, tatt inn i et laboratorium, og så kunne vi gjøre kanninger ved DNA. Hvordan ser det at DNA er ut som er i bjørnen til herrene, og så fører vi til en slags fasittliste og hitje etter hva er dette for planter som er i bjørnen og som herren er et. Og på den måten blir det til å finne fram til føyene til herren. Men dette er ikke noe som vi gjør enn. Planerne er for å gå til det her og en affær i fremtiden.